jobb. Det er ikke lett når man leder, og så får man en tidlig både 1 og 2 i andre gang, og da må man gå litt i seg selv. At vi kommer tilbake på Lerkendal, og det tar med oss et poeng. Alle underte gutta. Så begynte vi å se etter hjertestarter når Bamba var alene igjennom helt på tampen der. Ja, det er Martina som bare hadde klart det. Hadde vi vært riktig heldig, så hadde vi fint å være dratt med alle poengene. Men det er klart Rosenborg har trykk på oss, og vi har en fantastisk god keeper i dag som holder oss inn i kampen i Paredo. Det lovte meg før kampen, og så har vi en gjeng med gutta som står på. Du sa det i pausen, her må det løpes, og her må man tro på det, og selv om dere ligger og blir presset godt bakpå i andre gang, så virker det som troen er der hele veien. Det var et av stikkordene før kampen, altså jeg spurte dem ærlig oppriktig, har vi troa på å ta? Altså hvis vi ikke har troa, så er det bare å glemme det på Lerkendal, og det er klart man vet aldri når muligheten byr seg. I fjor så var det et par storlag vi slo på bortebane, så vi må alltid ha troa på oss selv, selv om det blir vanskelig mange ganger, Nei, jeg synes vi gjør en god jobb, og jeg er også enig om at det var kollektivet som måtte dominere i dag på KBK. Tusen takk skal du ha, gå inn og feire med gutta dine. Vi tok oss en prat med Rosenborgs Birger Meling. Birger Meling, dere ser egentlig ut til å ha god kontroll på kampen i andre omgang der, og så kommer det en kanonkul ut av ingenting. Ja, det er jævlig at det er med. Så det er ikke... Nei, vi får bare blekke han opp, og så kommer ikke det målet, så det er bare surt, rett og slett. Og så står dere med ett poeng etter to kamper. Kanskje ikke den starten man hadde sett for seg for Rosenborg? Nei, det kan du vel skrive under på, men hadde nok håpet å stå igjen med litt mer poeng etter to kamper. Hva er det som må bli bedre for at poengene skal komme? Nei, i dag slipper vi jo inn to helt unødvendige mål. Vi slipper inn på en dødball, og vi slipper inn det andre på slutten, så... Ja, nei, vi... Får luke bort det, og så skal han bli sterke utover sesongen. Det var Birger Meling selvfølgelig skuffet etter å kun stå igjen med ett poeng etter to kamper. Kåre Ingebrigtsen, du har vært inne og snakket litt. Hva er din umiddelbare følelse etter denne matchen? Nei, det er skuffet at vi står igjen med ett poeng. Det er definitivt. Jeg synes vi er offensivt, så har vi mye bra tilløp og har ganske mye målsjanser. Og så skårer vi for lite mål da, når det er bare 2-1 til oss, og vi ikke klarer å sette inn tredje igjen, så er vi kynisk nok i perioder her å slippe til noen målsjanser, på grunn av at vi er litt for offensiv i tankegang. Ja, for dere står godt i andre omgang og maler på, og så sitter man med en følelse at denne kampen er egentlig på mange måter avgjort, men likevel så får dere en på tykker der. Ja da, du skal ikke gjøre feil. Vi er kynisk nok, i stedet for at vi bare, når vi har et innkast her, så har vi bare sett den inn bak dem, og så er det ikke noe problem, og så har vi et balltapp langt inn på egen halvdel, og så får den gå fritt frem og skyet fra, 20 meter. Så det er et bra skudd, og da går inn, og da blir det vanskelig. Hvordan ser du nå på ett poeng etter to kamper? Det hadde vært smått utrolig hvis vi hadde sett det for oss før sesongstart. Ja, det har det. Altså, det å... Det er jo langt igjen, for å si det sånn, men klart det har vært en trå start for oss ved poengmessig. Jeg synes i dag så gjør vi en OK match og viser at vi er i brukbar form, så vi må bare fortsette, og så kjenner vi poengene. Ok, takk skal du ha, Kåre Ingebrigtsen. Vi tar en tur inn i garderoben. Der står Asbjørn Myhre sammen med en mann som gjorde livet surt for Rosenborgs angriper i dag. Ja, visst, han måtte i aksjon ved flere anledninger på tampen her også, men dere kunne jo jamme ha tatt med alle poengene fra Lerkendal, Sjån Akkulmen. Ja, vi kunne det. Vi var fornøyde med å ta med oss et poeng. Som du sier, vi hadde sjansen til å ta med oss tre på slutten, men vi hadde vært veldig fornøyde før kampen med å få oss poeng, så vi reiser her, og vi er veldig bra. Du måtte jo også gjøre et par viktige redninger på tampen, Mark Jensen igjennom der blant annet, og det var litt hektisk der i en periode. Ja, det var det. St. Patrick's Day da, så hadde noe litt Irish luck med meg, men igjen, alle gutter kjemper jo i Rosk, og vi fortjener virkelig å få med seg penger da. Da Rosenborg gikk opp til 2-1 etter to dødballer her, hva tenkte du da? Forventet du at det skulle komme et mer voldsomt trykk, eller hva tenkte man på det, sa de? Jeg prøver bare å holde roen hele veien, bare spille mitt spill, spille vårt spill, og de skapte ikke på noe særlig annet enn disse dødballene, så... Ja, vi slapp inn litt billig i starten av første, nei i andre, men ellers enn det så var vi på oppri, og vi får veldig fortjent å ta med seg poeng. Det er en barriere å bryte dette her også, å få med seg poeng fra en ny arena. Ja, det er det. I fjor tok det litt stund,
I år så har vi fått allerede etter andre kamp, og vi får masse poeng for andre kamp, så det er veldig bra. Nå bygger vi opp. Da sier vi gratulerer med et poeng og god tur igjen. Takk skal du ha. Ja, Sean McDermott med noen kattemyke redninger på tampen der, men det er vel ikke bare hans skyld at Rosenborg står igjen med kun ett poeng her, Kjetil Rekdal. I andre omgang, når de skal stikke den kniven inn i motstanderen og få den tredje skåringen, så klarer de aldri det. Nei, jeg synes at Rosenborg ble veldig opptatt av å kontrollere kampen, ja. Og de hadde jo bra kontroll på det. Kristiansund var jo ikke i nærheten av 16 meter til Rosenborg før de skårte 2-2-målet. Men på 2-1, hvis i god gammeldags Rosenborg-stil, så kjører de for å lage det tredje målet og få kampen avgjort og ferdig. Det gjorde de ikke. Jeg synes de bare trillet ball og kontrollerte. Og du vet, fotball er sånn. Jeg sa det på TV nå, eller på kommentatorplass, og ett skudd, ett mål, så er alt snudd på hodet. Og på slutten så kunne Rosenborg, ja, selvfølgelig kunne han vunnet kampen 3-2, men han kunne fort tapt den 3-2 også. Så det er litt sånn ris til egen bak da, uvant å se et Rosenborg-lag som ikke klarer å knekke nakken på et lag når du har begynt prosessen på det da. Men denne risen til egen bak betyr også at vi har en ganske så spennende lite serie start med Rosenborg med bare ett poeng, og da kommer dette til å være åpent. Ja, det kan bli åpent en stund fremme, og Rosenborg har to utfordrende kamper nå, Odd i Skien, som de har tapt 2 år på rad, tror jeg. Og så har de Molde her i runde 4, og skulle Molde nå vinne de 2 neste kamper når Rosenborg mister poeng i Skien, så begynner det å bli stor avstand allerede før runde 4, og da kan det være at Molde nest, de sa ikke at de har en matchball for å kunne avgjøre serien, men de har en matchball til å kunne få et enormt forsprang etter 4 serierunder da. Og det er mange vis her, men det er et scenario som ikke er urealistisk. Da kan det rises mer, ikke det? Ok, tusen takk Kjetil Rekdal, og tusen takk for oss her fra Lerkendal.